ligger her i ballen din nå, og jeg må jo si at jeg har vært med på ganske mye, men i min tid som aktiv menighet og sånne ting, men noe som jeg har sett denne her, har jeg aldri vært med på. Her altså, her kan vi forvente oss mye forskjellig. Her er det sånn at ettermøtene starter jo av og til før møtet begynner. Forstår du den som kan? Men hvorfor det skjer? Fordi at Gud er Gud. Ja. Og Jesus, han, hvis han ønsker å berøre noen og gjøre noe, så gjør han det. Og da venter ikke han til jeg står på posten i programmet. Møt Jesus. For det er sånn, vi gjør ofte sånn, vet du. Hvis jeg står på programmet, så sier du, da er dette møtet, da skal vi komme til Jesus. Klokken 20:13, da er det klart for å møte Jesus. Du ser, det bryr ikke han seg om. Jesus, han liker ikke det der at vi setter han i voks. Han kommer når han kommer. Da møter han deg, når han vil. Og det, så det skjer, trenger ikke skje på møtet en gang, det skjer jo til og med natta her. For du møter Jesus midt på natta, de ligger og sover. Halleluja. Det er herlig det. Så Jesus, han er god. Og jeg tror han skal få lov å berøre oss her i kveld. Han vil berøre deg. Han venter bare på det, skjønner du. Han bare venter på ditt hjerte er åpent, så slår han til. Og så kommer han inn, og så gjør han noe nytt. Og det er det vi trenger, at han skal gjøre noe nytt. Det er det eneste vårt eneste håp, det er at han kommer og berører oss. Amen. Vi skal bare løfte han opp på starten på det møtet her. Du kan godt få lov å reise deg. Skal vi bare løfte Jesus opp. Halleluja. Prise hans navn. Og høy han, ønske han velkommen til dette møtet. Herre, vi takker deg for at du er her, Jesus. Altså at du er her, mennesker møter Jesus. Mennesker blir forvandlet. Mennesker blir berørt. Og det er veldig herlig å høre også mennesker som kan fortelle litt om hva de har opplevd. Vi har en herlig dame med oss fra Sortland, som heter Heidi. Kan du komme oss her, Heidi? Du har ønsket å si noe her i kveld, og fortell litt, vittne litt. Jeg vet ikke hva det blir å vittne om, men det blir hva Jesus har gjort for henne. Og hun har sagt at det skal vi gjøre her i kveld. Vær så god. Takk, så bra. Halleluja. Ja, Gud har gjort mye for meg. Ja. Jeg har vært frelst i 3 år. Og det har blitt mitt nye liv. Jeg bruker å kalle det for mitt jubelår. Så fantastisk har jeg det, og jeg hadde det helt fra jeg ble frelst. Og for 1,5 år siden så ble jeg døpt på Sortland. Yes. Og da ble det i hvert fall med et jubelår. Og Gud har vært så god med meg fra jeg ble frelst. Alt jeg har bedt om, det har jeg fått. Han har tatt ifra meg alle mine plager. Masse av mine sykdommer og ting og tang som jeg har slept med, det har han kjøpt meg fri fra. Så jeg er så takknemlig for at jeg kom en dit jeg er. Og bare for å fortelle deg at hvis dette hadde skjedd for 3 år siden, at noen hadde tilbudt meg å komme til Ballangen, da kunne ikke jeg komme. For da har jeg vært for syk til det. Så syk har jeg vært. Og jeg har slett mye med depresjoner, og med angst, og med psykiske plager. Og etter dåpen så har Gud kjøpt meg fri fra alt. Det er ikke mest om å fortelle hverken angst eller depresjon. Og etter det så bestemte jeg meg for det at når jeg blir frelst, så skulle jeg vise Gud. Altså, det som har liksom... Det har vært mitt liv, det her med å røyke. Det har vært veldig viktig for meg. Og så tenkte jeg at nei, nå skal jeg slutte å røyke. Og så tenkte jeg at dette livet, det skal bli klart helt alene. Du skal ikke ha hjelp for noen. Men jeg ba Gud om hjelp. Det er bare jeg og du må gjøre det. Ingen får vente om det.
Jeg tror det gikk et halvt år, så tenkte jeg at nå er jeg over det verste. Ja. Og så ble jeg fri for angst, og så ble jeg fri for depresjon. Og så tenkte jeg at nå, så skal jeg slutte med alle de medisiner. For jeg gikk på sterke medisiner. Og det var sånn, sa sønnen min til meg at skal du virkelig slutte med det? Du som begynner å bli så frisk nå. Ja, så sier jeg til hva det skal jeg gjøre. Jeg skal slutte med det, for at kroppen min har ikke gått ut av det. Og da gikk jeg igjen til Gud, så sier jeg, nå skal jeg slutte med de medisinerne. Nå må du hjelpe meg sånn som du gjorde når jeg sluttet å røyke. Ja. Og det gjorde jeg. Ja. Jeg svarer ikke til noen. Men jeg fikk hjelp fra min lege, for han sa, det her må du være veldig forsiktig med. Og jeg og du i dag skal gjøre det. Ja, så sier jeg hvor bra. Så han la alle et opplegg for meg. Ja, antall tabletter, antall dager og alle sånne ting. Sånn at det er veldig bra å komme ut av det. Så nå har jeg ikke noe medisiner. Takk for det. Ja, det er lov. Takk, Jesus. Og så kom, jeg inn i den menigheten på Sortland. Og ifra å være i manko på omsorg og kjærlighet, så møtte de, og de ga meg alt det jeg tenkte. De er så fantastiske, og jeg må bare si at jeg roser de så opp i skyen på den måten de har tatt imot meg på. Jeg har vært så vektig for de. Jeg har følt meg så vektig i laget de. Ja. Så jeg har bare godt å si. Men jeg har spørt om en del ting som jeg tenkte kanskje at jeg glemte. Altså Gud, han er god, og han gir oss alle som ber om nåde. Hvis vi ber om det, så får vi det. Jeg har fått så mye nåde fra han. Jeg føler aldri at jeg er alene, for han er bestandig der. Hver dag. Jesus, halleluja. Og når jeg var på det sterkeste når det gjelder min psykiske lidelse, så var det selv som ba om det på Støkmarknes, at de måtte legge meg i sånn der ECT. Det er sånn der han... Det er sånn sjokkbehandling. Og det er ganske tøft. Det var sånn at jeg måtte møtes da fastandes. Sånn at jeg ble hentet hjemme klokka 8 om morgenen, ble lagt inn i full narkose. Og det var sånn at det ble et sjokk på meg. Så skulle jeg gå rett til hjernen. Jeg merket jo ikke noe til det. Og så spør jeg noen legen som hadde med at etter en stund så sier jeg, hvor mange sånne behandlinger tror dere at jeg må ha? Ja, altså sånn, vi bruker å sette ca. 5 stykker. Og da skal pasienten være frisk. 5, sa jeg. Jeg står på nummer 18 i dag, uten at det hjelper meg i det hele tatt. Og så sa jeg til henne at, vet du, nå bestemmer jeg at i dag er det slutt. Halleluja. Jeg slutter med denne behandlingen. Igjen så kom Jesus. Ja. Ja, nemlig. Så jeg føler en sånn sterk dragning til ham, og kjerska, og alt det her med stille stunder, altså. Jeg får så mye, når jeg ber om det, så får jeg det. Og dette er en ny takk til Pinsemenigheten på Sortland. Alt det som de har gjort for meg, og jeg føler meg så velkommen, og så tatt så godt imot. Så jeg er veldig takknemlig til deg. Altså når jeg sa ja til Jesus, når jeg valgte å følge ham, så mistet jeg alle vennene mine. Og det synes jo jeg var veldig trist, for at jeg er jo en veldig sosial person, for liker folk. Og de sa ingenting, de bare ble borte. Jeg opplevde det som en avvisning. Men som tenkte det at, ja, men jeg har gjort mitt valg, og det er ikke noen som klarer å få meg bort ifra det valget. Og så hvis de velger å ikke ha noe kontakt med meg og sånn, så er det deres valg, og det må jo bare jeg godta. Og så var det en dag han, Odd og Elin og jeg, vi var på tur til Stockholm Fest, etter at vi var på Sortland og hørte på han, Ludvig Karlsson.
Og så fant jeg ut at det ble ikke nok bare å høre på formiddagen. Jeg måtte jo bortover til Stokmarknes og høre et sånt. Og i bilen bortover så ringte min mobil. Og jeg tok den opp. Og da var det en venninne med som ringte. Og beklaget at det så for at vi hadde så liten kontakt. Og to sanger det. Ja, så ser det gjør jeg også. Synes det er veldig trist at vi har så liten kontakt. Og bare det at hun ringte, jeg kjente en sånn varme som la seg i kroppen min. Det var så fantastisk. Jeg følte at dette var noe hun ville. Og så sier jeg til henne at jeg synes det var veldig koselig at hun ringte. Og hvis hun ville og hadde tid, så måtte hun gjerne komme opp til meg en dag. Og det lover hun å gjøre. Så jeg håper nå det, at hun kommer en dag. Ja, jeg synes at jeg får opplevd så mye, og Gud har stått så i laget med hele veien. Og ting og tank som jeg ikke har forstått, det har han forklart meg. Og da har jeg forstått. Det er hele tiden så får jeg kjenne på den varmen som han plantet meg på i meg. Så, og det er også mange som har sagt til meg det at jeg har fått en nådegave. Og det var en dag i Pinsekirka, så sier han en Tormod det at nå må personen som sitter på siden av en annen person legge handen på motparten. Ja, jeg tenkte, må jeg gjøre det? Og så var det en fra Bø som satt på siden av meg, og så la jeg handen min, la jeg på foten hans. Og så ble jeg sittende der veldig lenge. Ikke jeg sa jeg noe, ikke sa han noe. Og så ser han etter en stund at nå synes jeg at du skal gå frem, og så skal du legge hendene på en dame som sitter fremme. Og jeg vet jo godt hva hun er. Og ja, så sier jeg, skal gjøre det. Og så gikk jeg frem til henne. Og så la jeg hendene på henne. Først så sa han første person at du har en sånn varme i deg. Så sier jeg, hvor bra, du sa det. Og det samme som hun dame nummer to. Vet du har en sånn varme i ditt hendene dine. Og så oppdaget jeg en person som satt på helt på andre siden, som nå lenge siden jeg hadde sett. Og så gikk jeg bort til han, så la jeg hendene på han. Og han sa sammen for tredje gang at jeg hadde sånne varme hender. Og da tenkte jeg, hæ? Er det her noe som Gud har lagt i meg? Og da sa han siste person at ja, det trodde han. Han trodde det at jeg hadde fått varme hender hos Herren. Og han sa at det ikke er nok med at du har fått det, men du må bruke dem. Det må du gjøre hele tiden. Det sitter ikke sånn at du mister det. Så jeg er ikke så flink til det. Jeg er ikke nok frimodig til det. Sånn sier Kjersta når jeg sitter i Pinsekirka, så er ikke noe veldig flink til å gå bort til folk som sitter og legger hendene på. Men det er kanskje det jeg må bry meg. Kjør på! Det er jo flere som har sagt det her, etter at de kom hit. Som har sagt det, at du har sånne varme hender. Og det er jo godt å vette det. Det er jo folk jeg ikke kjenner, ikke har snakket med. Halleluja. Ja. Så bra. Ja, nemlig. Så jeg har bare en sånn der glede i meg av det at jeg blir frelst. Og at jeg føler at jeg har så god kontakt med vår Herre. For det føler jeg hver dag at jeg har. Ja. Så, og så har jeg lyst til å lese noe til dere som, det var en dag jeg satt og leste i et ord for dagen. Og det var så sterkt for meg. Det kom til meg gang etter gang etter gang. Jeg tenkte, hva gjør jeg med det her når det kommer gang etter gang etter gang? Det betyr at jeg er nødt til å lese det. Til slutt var jeg lei av hele greia. Men det var så veldig fint. Og det er sånn, jeg kan gjøre det for dere. Gjennom bønn kan du bli tilkoblet den største kraften og den mest kjærlige omsorg i universet. Utrolig. Hvordan du møter hver dag er avhengig av hvem du ser på. Så se på Gud. Sett din lit til ham. Legg alt du gjør i Herrens hånd. Så skal dine planer lykkes.
Det er ikke det første gangen at jeg holder et vitnesbyrd. For jeg har alt for dårlig frimodighet. Og det er så mange som har sagt til meg at hey, du må gjøre det, du må fortelle hva du har opplevd. Og så har jeg sagt at vet du, det skal jeg, den dagen jeg er klar. Men jeg er ikke klar. Men i dag var jeg klar. Puaro quotantoniato, India muromas niaro kunai, alira sotondo poetro contriscia sonaro. Si e borearo, si quando rimendri aliuri assamando, es niaro sciapu kunai, esci sonaro kendai. Nia ponoro, si mondo riato cotiscia sanai. Ariao puri samuendo quaro, chi sono noi ci sinaro simuando, e chiaro sotto noi, esni esni ci sonanai. Dette er dagen som Herren har gjort for deg. Dette er dagen jeg har gjort for deg, sier Herren. At du skal få oppleve min fred i dag. Oppleve min frihet i dag. Oppleve min herlighet i dag. Oppleve at jeg setter deg fri i dag. Det er nå det er dagen, sier Herren. Utfri deg. Virkelig vise min herlighet på deg. Vise min nåde på deg. Vise min herlighet over deg. Så har du tenkt på at det i morgen det skal skje. Så har du tenkt på at det skal skje en gang der fremme, men i dag, sier Herren.
I dag er dagen din. Apari sacando rossolira sonoramente. Orissa lo cuore santare me che non oisci sonaro santoro. E che a tonora sumando risi che a totoro senai. Arrosso tonari si che con onore e menti che loro sottoi. E pura sarà lì sotto noi stinando con oro. Isci sanno mare o menti che un oro stigliaro su può. Esci sanaro solo resse che è carando. Andoro mesni, enni a mondoro sen chiare. Du har tenkt at når skal Herren komme og fri meg fra fangenskapet? Når skal du, Gud, komme og kjøre meg fri? Men jeg sier deg at når du tar et skritt, sier Herren, du skal ha et skritt inn i min frihet. Du reiser deg og går og bestemmer deg. At gå og ta en beslutning. Bare bestemmer deg for å gå til meg, sier Herren. Og gå, bli en del av mitt rike. Ta skrittet. Over fra noens rike og inn i mitt rike. Over fra ditt egen vilje, ditt egen herredømme, inn i mitt herredømme. Så vil jeg sette deg fri, sier Herren. Så den dagen er nå. Det er du som kan ta det fritt. I dag, i kveld, kan du ta det sammen. Du vil ikke vente, sier Herren. Nå er dagen, nå er tiden. Ericherso non a mente gli aro sitte turiscia parachero. E guendo in oro si pente che non asci si andorello rissa lai. A curus se pente ripetto tai sci sunam andre allo caro. Erra messa a nari, issa an oro cotondo e giscia sonoi. Alita rosso no mare che toro, eri a sananai. Selv vil jeg vise min herlighet på deg, sier han. Jeg vil vise min herlighet på dere. Jeg vil løse min herlighet utover dere. Jeg vil manifestere min herlighet på dere, sier han. Jeg vil bare utøse min herlighet over deg. Min miskunnhet og min nåde vise at jeg elsker deg så høyt. Jeg elsker deg så høyt. Jeg elsker alle så høyt, sier han. Jeg elsker deg med en evig kjærlighet. Som jeg har vist. Jeg ga mitt liv. Jeg ga alt. For deg, hver enkelt gang vi får kjære. Jeg elsker deg så høyt. Jeg elsker deg så høyt, så bare for din skyld har jeg gjort det, sier jeg. Du er gått i døden, og det hadde jeg smakt døden, bare fordi jeg elsker deg så høyt. Den prisen jeg har fått, den er høy. Det koster meg mye, men jeg har gjort det for deg, sier jeg. For jeg elsker deg så høyt. Jeg elsker at du skal ta imot den som gitt meg. Du skal ta imot det her og gi deg. Dere roter seg. Og gulvene er rundt. Jesus. For en start på en lørdagskveld. Halleluja. For noen hilsninger Jesus kommer med. Han kommer ikke med masse dom og masse sånn, uff av meg, så fæle mennesker dere er. Han kommer bare for å løfte. Ja. Kun for å løfte og løfte og løfte og løfte. Og når du tror han ikke klarer å løfte mer, så løfter han enda mer. Jesus er så god og så stor og så hellig. Det er jo det vi har snakket om da, i går og før i dag og. Hvor stor han er. Og når vi synger, og hvor stor du er.
Jeg var litt sånn usikker på hva jeg skulle dele for noe i kveld, for det blir sånn at jeg tar det som kommer opp akkurat der og da. Fordi Jesus vet hvem som kommer på møtet. Så du kan ikke bare ha noe ferdig trøkt opp. Det går ikke. Du må ha ferskt brød. Fersk manna. Nytt hele tiden må du ha. Og det må komme ifra noe som Gud har lagt der. Altså, man kan sikkert bruke andres historier og sånn, det er ikke det, men allikevel så må det være noe som er ditt. For det jeg har, det gir deg. Mm, ja. Sant? Ja. Og her på fredagsmorgen så satte jeg meg ned fordi at jeg ønsket å ha litt tid med Jesus. Jeg pleier å gjøre det på morgenen. Hjemme bruker jeg mye tid på det, helst på morgenen. Og så er det fordi at jeg skal ha et ord, men jeg skal liksom ikke ha et ord til å dele. Det er ikke derfor jeg setter meg ned. Åh, nå må jeg ha noe å gi til noen. Men det er fordi jeg må ha noe jeg må ha. Og jeg må ha mat. Jeg trenger å få skriften. Jeg trenger å få mat selv. Og hvis jeg er heldig, så får jeg lov å dele det, men det er ikke derfor jeg setter meg ned med Bibelen. Jeg setter meg ikke ned en halvtime før møtet, og så sier jeg at ja, nå skal jeg forberede meg til møtet, liksom. Og det hender det at noen ganger så høres det heldig ut hvis noen lurer på hvor er Solfrid, jo, hun forbereder seg til møtet. Ja, jo, jeg gjør det, men det er mer med å lytte. Det er mer med å lytte og gjerne høre på lovsang. Men i hvert fall på fredagsmorgen så kom det her til meg, så jeg er litt usikker på akkurat hvor jeg skal slå opp, men altså kan du si, vi kan jo sikkert leite litt sammen, kan vi ikke det? Halleluja! Kommer aldri til å kunne si halleluja på en annen måte igjen lenger. Takk Jesus, takk Jesus. Jeg har lyst til å ta deg med tilbake. Jeg har lyst til å ta deg med helt tilbake til Matteus 27, tror jeg. Skal vi se. I begynnelsen så står det da det nå var blitt morgen, holdt alle ypperste prestene og folkets eldste råd mot Jesus for å få han dømt til døden. Og de bandt ham og førte han bort og overga ham til landshøvdingen Pilatus. Og så går vi over til vers 11. Men Jesus ble stilt fram for landshøvdingen, og landshøvdingen spurte han, «Er du jødenes konge?» Jesus sa til ham, «Du sier det.» Og mens ypperste presten og de eldste anklagte han, svarte han ingenting. Da sier Pilatus til ham, «Hører du ikke alt det de vitner imot deg?» Men han svarte han ikke på et eneste ord, så landshøvdingen ble meget forundret. Men på høytiden pleide landshøvdingen å gi en fange fri, den folket selv ville. På den tiden hadde de en beryktet fange som hette Barabbas. Mens de nå var samlet, sa Pilatus til dem, «Hvem vil dere at jeg skal gi dere fri, Barabbas eller Jesus, som blir kalt Messias?» For han visste at det var en misunnelse de hadde overgitt ham. Og så går vi da litt videre. Skal vi se. Nei, vi kan godt bare fortsette å lese. Men mens han satt på dommersetet, sendte hans kone bud til han og lot si, «Ha ikke noe mer enn rettferdige, for jeg har i natt lidd meget i drømme for hans skyld.» Men ypperste presten og de eldste overtalte folket til å be om å få Barabbas frigitt, men Jesus drept. Landshøvdingen tok da til ordet og sa til dem, «Hvem av de to vil dere at jeg skal gi dere fri?» De svarte, «Barabbas.»
Pilatus sier til dem, «Hva skal jeg da gjøre med Jesus, som kalles Messias?» De sier alle, «Korsfest ham!» Men han sa, «Hva ondt har han da gjort?» Men de ropte enda høyere og sa, «Korsfest ham!» Pilatus så at ingenting nyttet, men at oppstyret bare ble verre. Han tok da vann og toet sine hender mens folket så på og sa, «Jeg er uskyldig i denne rettferdige manns blod. Dette får dere svare for.» Og hele flokken svarte og sa, «Hans blod kommer over oss og over våre barn.» Da ga han dem Barabbas fri, men lot Jesus hudstryke og overga ham til å korsfestes. Jesus, jeg ber om hjelp til å formidle dette sånn som jeg selv ble vist det. Jesus, jeg ber om at du skal med din himmelske pensel male bildet riktig, med riktige farver. Jeg ber her om stor åpenbaring over skriften. I Jesu navn. Jeg vil ta deg tilbake til den dagen. Det var oppstyr i byen. Det var larm, det var støy, det var mye som skjedde. Ryktene gikk. De hadde hørt om denne Jesus. Og de hadde hørt ryktene om Jesus, han som helbredet alle, han som gjorde vel, han som, de for ikke så lang tid tilbake, så hadde de hyllet han i det han rei inn i byen på et esel. De hadde hyllet han som konge. Og nå viskes det og tiskes det i husene. De har tatt han til fange. Var det noe gærent med han allikevel? Var han ikke den vi trodde at han var? Nei, vi må gå tilbake, og så må vi se hva var... Nei, dette her... Kan det stemme? Har de fanget han? Han har ikke gjort noe feil. Ja, men... Og så stimlet de sammen. Og ville vite hva som sto på. De samlet seg. Jungeltelegrafen gikk, og de samlet seg. Og hos Pilatus så får vi en scene. Pilatus forstår at dette er en uskyldig mann. Han ser Jesus. Han forstår at dette går ikke an. Man kan ikke korsfeste og drepe et uskyldig menneske. Selv denne hardnakka romeren ønsket ikke at urettferdighet skulle skje. Han ønsket ikke å gjøre Jesus noe vondt enn da han så der. Så stiller han Jesus framfor folket. Og Jesus står der pint og slått. Han har hatt en hard natt. De har hånet ham. De har banket ham. De har skjelt ham ut. De har slått ham med stokker. Og han står der i all sin ydmykenhet. De har forsøkt å knuse ham. Han er ikke noe pent syn. Og det han står der, så fører de altså fram denne mannen som heter Barabbas. Og Jesus var opplært i jødisk skikk. Jesus var født inn i en jødisk familie. Jesus hadde sittet og blitt opplært fra han var 5 år i skriftene. Jesus visste hva skriftene sa, og han visste hvordan skikkene var, og han visste også veldig godt hva navnet Barabbas betydde. I det Jesus står der, som Guds sønn, Messias, den salvede, så sier Pilatus, her er Barabbas. Og jeg kan tenke meg Jesus løftet blikket. Så han rett på Barabbas. Og han visste hva navnet betydde. Barabbas betyr sønn av Gud. Ordet bar
kommer først i et jødisk navn som betyr sønn av. Abba er far. Gud. Sønn av Gud. Bare slå det opp, bare google det, så vil du se. Barabbas. Så her står Jesus, Guds enbårne sønn, på samme utstilling som han de kaller Guds sønn ved navn. Her står han ansikt til ansikt med dette mennesket som er en morder og en opprører. En representant for Guds folk som faktisk har vært i opprør mot Gud i alle tider. Barabbas. De kalte han til og med Jesus Barabbas. Jeg vet ikke om du klarer å se det for deg. Jeg er sånn som ser bilder når jeg prøver å se hva skriften sier. Og du kan tenke deg det scenario der de står begge to. Og Pilatus er der. Folka har kommet for de har hørt ryktene. Alle er stimlet sammen. Og det er en helt sånn oppjaget stemning. Og de vet jo at Barabbas er en opprører og en morder. De vet jo at han er skyldig. Og de vet at han andre er ikke skyldig. Tenk deg den gangen da mammaen og pappaen til Barabbas hadde en liten baby i armene. En liten sønn. Og sa, åh, vi vil han skal tilhøre Gud. Så vi kaller han sønn av Gud. De hadde drømmer. De hadde forhåpninger. Det med å sette navn på barnet sitt gjør at du på en måte tenker fremtid. Du tenker fremover. Du putter dine drømmer inn i dette barnet. Og de tenkte kanskje til og med profetisk at han skal være sønn av Gud. Han er sønn av Gud. Vi startet sånn. Sønn og datter av Gud. Født av vår himmelske far, skaperen, inn i mors liv. En gang lå du og jeg som barn forsvarsløse, og noen ga oss et navn. Ikke visste de at dette barnet som de hadde så store drømmer og forhåpninger for, skulle bli en opprører og en morder. Så der står Barabbas og ser på Jesus. Og Jesus ser på Barabbas. Hvem tror du Barabbas representerer? Det er meg og deg. Jesus står der i sin fornedrelse og ser rett på det menneske som han skal ta straffa for. Ansikt til ansikt med Jesus. Jeg kan tenke meg hvordan det må ha vært da Barabbas sto der i undring og så denne mannen. Det er klart han hadde hørt om Jesus. Han hadde hørt ryktene. Ryktene om han gikk ut i overalt. Han visste hva Jesus sto for, hvem Jesus sa seg å være. Han visste alt om det, helt garantert. Israel er ikke så stort. Ryktet hadde gått i 3 år. Barabbas visste godt hvem han hadde foran seg. Og mens han står der, så tenker han, selvfølgelig, så vil de jo slippe Jesus løs. Jeg har jo ikke sjans. Det er jo jeg som er den skyldige. Og antageligvis så står han der, for de har hentet han i fengsel, så han står antageligvis med lenker og med bånd.
Han er nok ikke noe pent syn, for han er herja av verden. Og han står der til og med, kanskje med vakter til og med, for han var visst nok en berykta morder. Han står vel her og tenker at aldri i verden, de hyllet jo han som konge. Jeg slipper ikke løs denne gangen. Ikke denne gangen. Nå må jeg lide korsdøden. Nå må jeg ta straffa. De kommer helt sikkert til å rope at Jesus skal settes fri, for han er jo uskyldig. Barabbas visste hvem som hadde skylda. Og visste hvem som var uskyldig. Og så roper folket ut. Barabbas. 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 Vi vil ha Barabbas. Hvordan er det mulig? Og Jesus, han står nok der like rolig. Og jeg tror i det øyeblikket der, så skjer det noe som ingen av oss kan forstå. For det er det stedfortredende offer. Allerede der ser vi på paviljongen til Pilatus. Lenge før han begynte å sette sine første skritt for at han skulle ut og gå den lange veien til Golgata, så velger mennesker bort Jesus. Så velger de en dårlig kopi som kalles Guds sønn. Men jeg vet ikke om du kan tenke deg hvordan det må ha vært. Hvis du kan se det for deg, nå er jeg litt fri i fantasi, du skjønner det. Det står ikke i Bibelen at han hadde lenker, men jeg tror han hadde det, for det var vanlig når man var kastet i fangehullet. Om man var en berykta farlig morder, så var det ganske normalt at man hadde lenker og bånd. Det kan du se av apostlenes gjerninger og utover, hvordan de ble kastet i lenker, hvordan de ble ført fram i lenker, og så videre sånn. Og tenk deg når han står der og han ser på Jesus, og så kommer de til ham med nøkler. Så låser de opp lenkene. Og de faller til jorda. Så låser de opp fotlenkene hans, og han kan begynne å røre på seg. Der blir Barabbas satt fri. Både av Jesus og av sine fangevoktere. Jeg synes det er så sterkt på en måte hvordan Gud gjennom hele Bibelen maler oss og han i en sånn evig kjærlighetsutveksling. Og hvordan han, selv om han da ser at vi ikke ville sette pris på det, selv om han ser at vi ikke ville klare å ta det imot, og likevel så velger han å gå hele veien til Golgata. Og ikke bare til Golgata, men ned i dødsriket. Og stå opp igjen. Og i dag går han i forbønn for oss. Enn han visste at mange av oss ville ikke ta det imot. Tenk deg nå, Barabbas da plutselig er fri og løs. Og de sier, nå kan du gå. Jeg er ikke så sikker på om han hadde lyst til å gå. Ja, men det er jo jeg som... Det er jo jeg som er skyldig. Det er jo jeg som skal ha straffa. Det er jo meg. Men Jesaja 53 sier, straffen ble lagt på ham, Jesus, for at du og jeg skulle gå fri. Jeg tror Barabbas fulgte etter til Golgata. Thank you.
Jeg tror han så at Jesus ble hengt på det korset hvor han skulle vært hengt. Jeg tror han så det, sikkert på avstand, men jeg tror han fulgte, fordi han visste at han tok min straff. Det var jeg som skulle ha den straffa. Det var jeg som skulle gått der. Det var jeg som skulle ha den pina. Og jeg tror han tok imot troen på Jesus som Guds sønn der, i den reisa, denne vandringa til tro. Det var totalt ufortjent. Barabbas hadde ikke rekke å gjøre noe som helst, da. Han hadde ikke rekke å sagt unnskyld en gang. Og der står Jesus og sier, jeg tar straffa di. Jesus kunne når som helst sagt det, at ja, ja, men altså han der, han utgir seg for å være til og med Guds sønn. Han er jo en opprør, han er en morder, han, nei, nei. Altså dere må jo skjønne det, at dere må jo finne noe annet, hvertfall til utvekslinga da, hvis det skal være noe. Nei, de fant det verste, de fant nederst i det fangehølet, og det var Barabbas, som utga seg for å være noe han ikke var. Å, hvor stor du er. For en enorm kjærlighet. For en enorm overgivelse. For en kjærlighet som ikke kan beskrives. Som ikke kan forklares. Som ikke kan uttrykkes med ord på noe vis. Der for litt over 2000 år siden så skjedde det noe i åndeverden som preger oss i dag. Folket sier, bort med Jesus. Vi vil ha synda vår. Vi vil ha rotet vårt og skrotet vårt. Vi vil ha, vi vil leve det livet her. Vi vil ha frihet. Sann frihet får du kun ansikt til ansikt med Jesus. Sann frihet får du kun når du kommer tett opp til han. Som sier, jeg tar straff av deg. Og hvis vi skulle få som fortjent, så var det ute med oss alle sammen. Ingen kan se Guds åsyn og leve. Eneste måten du kan se Guds herlighet og Guds nåde og Guds kraft på, ordentlig og ekte, det er å dø. Bort ifra deg selv. Og til å leve med Jesus. Ja, men jeg vil ha litt av ditt og datt. Jeg vil ha litt av sånn. Jeg vil ha litt av sånn. Du kan ikke få begge deler. Jeg beklager. Egentlig ikke. Jesus har betalt prisen, men det koster alt. For Jesus, han er så sjalu, om man kan bruke et sant ord. I sin kjærlighet så vil han ha hele. Hele menigheten. Hele sitt folk. Hele deg. Hele. Han vil ha ikke bare et sånn ja. Han vil ha et ja. Kan tenke deg et bryllup. Og bruden sier sånn ja. Jo. Men ja, du skjønner at det, jeg har ikke lyst til å slutte med liksom. Tenker liksom da. Da jeg gikk til alterste. Jeg var ikke frelst da, men jeg var nå der. Jeg ville nå til kjerka lel. Ja, heldigvis var det kort sånn her. Og jeg skalv som et aspelau. Jeg skulle gifte meg med Bjørn. Jeg kan huske da jeg gikk opp der, hvordan det var
så spesielt. Jeg kan huske det var jeg husker at knærne skalv og enda vi altså vi hadde jo vært sammen fra før og vi var ikke frelst, så det var liksom ikke sånn at jeg bare hadde møtt en år i forveien liksom. Men det var noe med det der med bryllup. Det var noe med det der innenfor Gud. Det var noe med det hellige å skulle komme og si Gud, jeg ønsker å leve sammen med denne mannen resten av mitt liv. Enda jeg ikke kjente Jesus engang, så var det hellig for meg. Og jeg kan huske hvordan jeg tenkte sånn, det var mye forskjellig som skjedde der, da. Det var et ganske artig bryllup, sånn, egentlig. Men jeg kan huske at jeg tenkte, når vi sto der og tenkte, når skal jeg si ja? For du skal huske, liksom, for dette er et system, da. Og jeg tenkte, jeg må jo huske på å si ja på rette plassen. Og så må jeg passe på at jeg sier det høyt nok, at det høres. At jeg ikke bare visker det, og jeg klarer det. Jeg var jo så skjelven. Og der sto han jo, han var jo det skjønneste av det skjønneste av det skjønneste av det skjønneste. Og han sto nå der og så på meg med disse her øya sine da, bare ikke se inn i øya på han, for det farlig. Ikke sant? Og så når det der punktet kommer liksom, hvor du da skal si, liksom, vil du ha, ikke sant, og så videre. Tenk deg nå, en dag skal du stå der. Med Jesus. Men allerede nå, så har han spurt deg om du vil være forlovet. Og du er egentlig trolovet med Kristus. Jeg har ingen anelse hvordan det er å være brudgom, men jeg tror nok ikke det er det letteste i verden når du står der, og det står et eller annet, og folka står der og ser på, og du tenker, kjære venner, må jeg huske på, hvor skal jeg si ja, hvor skal jeg si ja, ja? Skal jeg si ja der, eller der, eller der? Det vesentlige er ikke hvor du og hvordan, men det er det at du faktisk sier et ja. Ja. Og det som er så spesielt, er det at i et bryllupsøyeblikk, så holder det med det ene ja. Du trenger ikke liksom nedover hele midtgangen, ja, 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 ja. Men hadde jeg blitt spurt i dag, så hadde jeg sagt ja igjen. Kjære Jesus, du må ikke få meg til rødme nå. Jesus, han så på Barabbas, og inni han så sier han, ja, jeg vil ha deg. Husk på, Barabbas er et bilde på oss. Ja, du er skitten. Ja, du har gjort mye rart. Ja, jeg er villig til å dø for deg. Jeg er villig til å gi mitt liv for deg, for du er så mye verdt at jeg vil leve med deg i all evighet. Jeg vil leve livet mitt med deg i all evighet. Og jeg tenker, hvordan kan man ikke være begeistret for det han har gjort for oss? Jeg hører folk sier ja til Jesus støtt og stadig. Ikke bare til frelsen, men også i forbønnssituasjon. Men det er et så alvorlig, ja. Og når du vandrer med han, så må du faktisk også velge å si ja på flere områder av livet. Jeg har vel noen historier på det, men det er ikke noe, jeg har ikke tenkt å ta dem, for det er ikke nødvendig, for det kan du se på en eller annen video, et eller annet sted jeg har pratet. Men han forventer et ja fra oss hver dag. Vil du følge meg i dag? Vi skal gå tilbake til der vi begynte på fredag. Vi skal gå til Esekiel igjen.
Vi går rett til Esekiel kapittel 8. Du har hørt i budskapet her at den hellige ånd har sagt, for det er den hellige ånd som taler. Den hellige ånd er talsmannen, han taler. Og når disse budskapene kommer, ja, det er mennesker som uttaler dem, men ja, de er drevet av Guds ånd. Så du skal ta dem imot og legge det på hjertet. Og han har sagt han ønsker å fylle deg med sin hellige ånd, med sin ild, med sin kraft. Og nå skal du vite hvem det er som flytter inn, hvis han ikke har flyttet inn allerede. Så nå skal jeg minne deg på hvem som kommer for å bo i hjertet ditt, som representerer Guds nærvær i ditt liv til enhver tid, 24 timer i døgnet, 7 dager i uka, 365 dager i året. Ikke bare på søndager, eller fredager, eller onsdager, eller når du har møter. Her sitter altså Esekiel, helt uskyldig, prater med noen venner, sammen med noen eldste. Så står det da, på slutten av vers 1 står det at Herren, Herrens hånd kom over meg der. Og jeg så og se. Det var noe som var som en ild å se til. Fra det som var å se av hans hofter og nedover var alt som ild. Og fra hans hofter og oppover var det som en glans å se til, som skinnet av blankt metall. Han rakte ut noe som lignet en hånd, og tok meg ved en lokk av håret på hodet mitt, og ånden løftet meg opp mellom jorden og himmelen, og førte meg i syne fra Gud til Jerusalem, og så videre, og så videre. Dette er den hellige ånd. Denne helgen ønsker han å presentere seg for deg med all sin makt og all sin kraft. Dette er den hellige ånd. Det er ikke en pinglete, vettaskremt due. Jeg synes det er så skremmende at man har hatt undervisning hvor man har sagt, liksom, vær forsiktig, du kan skremme dua, vær forsiktig. Ligner dette så mye på et due? Er ikke dette kraft? Er ikke dette makt? Er ikke dette ild? Dette her skal være i deg, og det skal være over deg. Du er bærer av disse tingene. Og plutselig så vil hele tiden ånden komme over meg, pleier vi å si, ikke sant? Ja, men han gjør det, skjønner du. For han er i deg, men noen ganger så kommer han over deg. Og når han kommer over deg, Herrens hånd kommer over deg, så kjenner du bare, du har så mye tro at du vet ikke om du kan, hvilke fjell du skal flytte på. For da plutselig så veller det opp ifra ditt indre, og så kommer det over deg. Så totalt. Og dette her er Guds kraft og Guds ild som du er bærer av. Og plutselig så skjer det en sånn der kutscht. Og da blir det varmt. Da slår det gnister. Ikke utslokke ånden da. Han drikker vann. Jeg kan ikke få understreket nok hvor uverdig vi er, men hvor verdig han mener at vi er. Han mener at vi er verdige til å bære denne kraften.
ut til en døende verden. Han vil at du skal få opp øya og se hva du har i huset. Dette har du i huset. Denne kraften, denne ilden har du i huset. Sånn ser den hellige ånd ut. Han er full av ild og kraft. Det er som min bjørn sier, det er kraftpakke. Det er ikke noe sånn pinglete killing på ryggen. Åh, så herlig. Pling! Det er herlig når det kiler på ryggen, men du, verden når det flammer opp, altså. Ha. Da er det fare for snøen her. Det er kult. Jeg tenkte på det med denne plakaten jeg hadde med dette snøfnugget, så tenkte jeg, oi, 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 tenkte jeg, det snøfnugget går jo føyken tvert så fort vi begynner å snakke om ild. Det er ikke mer snøfnugg igjen. Kjære Gud. Ja. Er det ikke på tide å servere litt Jepsen? Kjære Gud. Bjørn Jepsen. Du har jo sett Helian. Ja. Du har hatt noen runder med den her. Har du tid til å fortelle? Jeg synes nesten vi må dele litt plattform, siden vi fortsatt siden liksom, vi er gift, og siden jeg har sagt ja til henne. Så. Du kan godt, hvis du har lyst, så kan du godt fortelle hva, er, hva du har holdt på med her. Du har jo ordnet fælt. Han sa det at det er så farlig. Han, nå skjønner jeg hva du snakker om å stå bak prekestolen, sa han. Ja, kan man se Helion? Svaret ja. Nå har dere hørt litt fortelt. Men jeg har ikke mer enn cirka 14 dager siden, så var jeg ikke fått med meg hva som sto her. Det er Solfri lest nå. Skal vi se. Nei, jeg ser ikke noe i bilen. Nei, men når Hellig Ånd viser seg, så består seg ikke så lett å beskrive. Han ser ut som... Jeg klarer ikke, for du har ikke sett. Det er ikke noe som kanskje ligner som du har sett før, så det er ikke så lett å forklare. Men det som sto i sikkert opp til en... Det er ikke så lett å forklare igjen da, men det står jo der. Han var ikke god på å forklare noe sikkert. Nei. Ser ut som. Den ser ut som en kraftpakke, jeg må si det. Fortell brennen først. Ja. Jeg blir varm snart, bare litt av det. Nei, det som sto her nå, som Solfrid leste, hvordan han så ut, det var jeg ikke helt klar over, for når den drømmen kom. Så Helion viste seg, han åpenbart seg, hva som står i Bibelen, egentlig uten at jeg var klar over det. Men det fikk jeg greie på for cirka 14 dager siden. Noen har hørt litt av det, men det ble så mye sterkere når det
kunne se når det sto I Bibelen, hva som også har vist seg. Men det for hør en gang til, spør med tålmodighet, hvis jeg har hørt litt. Jeg var nå I sommer, så en vanlig hverdag. Men det var jo på natta da. Så fikk jeg en drøm. En helt merkelig drøm. Og det jo gjerne merkelige drømmen man har som regel. Det ikke noe, det ofte så veldig mye sånn syr. Og det startet jo veldig merkelig nå da, for var meg og noen til var oppe på skauen. Høyeste fjellet I Vestfold. 604 meter over havet. Et eller annet sted der oppe. Hvorfor var det der, det vet jeg ikke. Men så var det noe vi hadde glemt. Det var jo på natta, så vi skulle ned igjen. Og jeg har drivet med jakt oppe der, så det ikke så lett å komme ned alle steder. Eller opp, for den saks skyld. Men han som sto på ski nedover sammen med, han bare kjørte på nedover, og jeg prøvde liksom å korrigere litt, at det her, etter hvert så her kom jeg ikke ned, for der går jeg bare rett ned. Og det går til å gå veldig gærent. Og, men han hørte meg ikke, så han forsvant liksom litt til venstre for meg, så jeg kom litt etter. Det ikke han bare kjøre på. Men det som møtte meg da, når jeg liksom, han ble liksom borte, da kom jeg til en liten sånn flate. Det var en gammel sånn husmannsplass. Jeg fikk I den drømmen. Men det var snø der, så det var helt flatt. Men jeg nærmet meg det, den flate der. Det ville jeg for all del ikke kjøre på med ski. Fordi på den flate der så var det ikke noe godt. Og jeg hadde litt fart på skia der, men I hvert fall så... Jeg var så livredd. Når jeg lå I senga der, jeg hadde aldri forestilt meg at jeg går an å være så redd. For det, når du kom opp på der sånn, så var det ikke noe som var noe I behag I. Så den flata var Bibelen, så jeg kom, da fikk jeg kjørt skia, så jeg kom liksom på kanten. Kanten på utsida, den såkalte ringmuren da. Og kom på nedsida rundt. Da gikk det litt på skråen her, så ble jeg kanskje herfra og ned til bakken, sånn cirka. Så jeg kom rundt hjørnet. Og prøvde å komme fort vekk. Men det som var, når jeg kom akkurat rundt hjørnet, og tok et sånt stavtak og prøvde liksom, så snudde jeg meg. Ja, men det deg, Helion? Akkurat det som står I Bibelen. Da så du, som jeg ikke helt klarer å forklare, Jeg så en menneskeskikkelse med skjortel. Sto omtrent sånn. Jeg sier jo at det kraftpakke. Du så ilden med sånn glødans, sånn skinnans, konturen rundt. Der til bakken. Men jeg husker ikke at det var noe flamme helt nederst som gikk opp til livet, men det skinte så bare bevra I, når jeg sier at hele ånden en kraftpakke. Når jeg så ham, så ble jeg så glad. Først var jeg så redd at jeg aldri visste ikke meg med råd, og så ble jeg så glad som jeg hadde vært før. Men det som skjer da, var en vanlig hverdag, jeg skulle på jobb. Så det var jo på natta en gang. I det jeg så Hellig Ånd, og ble så glad, så kom Hellig Ånd hjem. Direkte. Flyttet, eller
fylte meg. Så en drøm gikk over i en realitet, i virkelighet. Så han i drømmen bare ble liksom oversatt i virkelighet. Jeg vet ikke helt hva som forklarer det. Men så der lår ble fylt av en hellig ånd. Det klokka ringte på morgenen når jeg skulle på jobb. Da det ligger her blir fylt og fylt. Så en drøm, det kan bli en virkelighet. Så det sto her uten at jeg var klar over det. Så var det han jeg så. Hva skjedde i går da? Jeg ble jo fylt av Helion. Jo, jeg kan fortelle. Nei, jeg ble jo liggende litt på gulvet her. Og det var jo heftige saker. Du kjente det når det ble fylt, og du... Magenbøsten har fått kjørt seg litt nå forløpig etter jeg kom hit. Hvis du hadde hatt en one-pack, så hadde jeg en otter nå. Men det lå der. Det ble jo en god stund. Etter hvert så kjente du, så begynte å... Inni handa du kjente sånn... Det er heller ikke så lett å forklare. Nei. Jeg begynte å bevre som det var. Det var på en måte sånn der følelse som var litt sånn kraft du hadde i en av dine. Du bare kjente det så godt i handa. Og du hadde liksom... Når du holdt handa hver for seg, så var det som du hadde... Hellig ånd. Det er en sånn kule nesten, sånn liksom... Du kunne liksom, måtte trekke seg litt. Løfte handa opp og sammen, så ble det en større enhet. Hellig ånd. Og kunne dele seg litt opp når du fikk hendene fra andre igjen. Det var så kraftig. Ja, akkurat den har ikke jeg opplevd så på den måten før. Jeg ble fylt av Helligånden, ja. Men Helligånden har vært så til stede hele tiden. Helligånden kom i natt. Først en sånn, som jeg lå og tenkte på, jeg skal ikke komme inn på det, men i hvert fall... Det er ikke som det er noe som Helligånden... Når du tenker på, det er en situasjon som behager... Hellig ånd, så er det ikke som han, yes, så han kommer og bekrefter at han har sitt behag i det du tanker og det du ligger i, men da lå jeg jo en historie. Og han har jobbet så mye nå i helgen, eller helgen er ikke slutt enda. Går kveld, en natt, jeg skal opp og hvile litt i sted, akkurat la meg neppe, så var det fin fart igjen. Det var liksom ikke noe det blir. Ja, jeg har sagt litt mer enn det jeg skulle si, kanskje, men jeg har fått uventet. Hellig ånd kommer. Ja. Takk. Helligånd er en kraftpakke. Jeg har opplevd å bli fylt av Helligånd igjen og igjen og igjen, og han gjør det på en annen måte med meg. Han gjør det på forskjellige måter. Men det er noe med å være våken for at han kommer.
Og hvis du la merke til en ting, så var han blant de, Bjørn min var faktisk blant de første som spratt opp i går. Og så plutselig så glemte han seg bort, og så skulle han be for noen. Og da sa han, å nei, du sa jeg, så tok jeg handen hans, kom igjen. For jeg visste han hadde bestemt seg for at han måtte møte Jesus igjen. Han måtte ha en berøring. Og det noe med dette her med å være villig til å gripe det. Og det tok jo vel, jeg vet ikke, halvannet sekund, så lå han nede for telling, som det er sang heter. Forvent et møte med den hellige ånd når vi inviterer ham. Bjørn min ble møtt i natt. Jeg har hørt andre her også som har hatt møter på natta. Men du kan få det nå. Nettopp nå. Ja, men jeg vil ikke ha sånn her i hendene og alt mulig sånt. Men nei, så... Har du din vei, Gud? Ja, men... Nei. Har du din vei, Gud? Hvis vi skal ut og leve dette livet med Gud, og forvandle våre omgivelser, så er det kun ved den hellige ånd det skjer. Og da må du ha med deg. Ja, men jeg har den. Ja, ja, men du får skru opp kranen da. Du har innlagt vann. En gang til. Og jeg så og se. Det var noe som var som en ild å se til. Fra det som var å se av hans hofter og nedover var alt som ild. Og fra hans hofter og oppover var det som en glans å se til, som skinnet av blankt metall. Han rakte ut noe som lignet en hånd. Og tok meg med lokk av håret på hodet mitt, og så videre. Den hellige ånd rekker ut handa nå og sier, vil du ha? Og han regner med at du sier ja. For det som noen jeg kjenner veldig godt her, det sier, har du sagt A, så må du si B. Halleluja. Er du klar? Jeg var en tam gjeng. Det er jo ikke løver engang, det er jo et skinnfell. Ingen av oss kan overtale deg, men jeg håper den hellige ånd kan overtale deg. Til å enda en gang. Enda en gang. Og det er ikke fordi jeg legger hendene på deg, eller fordi Bjørn legger hendene på deg. Det er fordi hans hånd kommer over deg. Det er han, og bare han du skal fokusere på. Og så et lite tips på slutten. Hvis han skal fylle munnen din, så ti still. Ja. Hvis du driver hele tiden sånn, å Jesus, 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 så er det sånn, jeg får lyst til å gå og hente en teip, og så... Han kan ikke fylle deg hvis du driver av maser og tjaser hele tiden. Du må la han få lov å fylle deg. Du kan vel ikke drikke og prate samtidig? Ikke engang jeg klarer det. Nå går vi over i forbønnsdel. Ja, jeg vet du har fått tidligere. Men det er sånn som jeg er såpass gæren etter Jesus, at jeg løper opp i alle slags forbønnsgreier, uansett hva de kaller til. Altså om de hadde kalt opp en barfota pygme fra Asia, så hadde jeg løpt fram. For jeg skal ha det. Jeg skal ha det. Jeg skal ha deg. Så du får deg sånn. Du så den da. Halleluja. Kjære Jesus. Kom, Jesu navn. Kom, Jesu navn.
Og så la han fylle det akkurat sånn som han vil. Ikke bestemme, ikke prøve å kommandere. Det, han liker ikke det. Bare si ja. Hvis jeg prøver å kommandere mannen min, så bare snur han seg og går en annen vei. Så. Prøv det med Hellig Ånd. Funker ikke. Kjære Jesus. Ikke vær beskjeden. Og denne gangen, når du, altså hvis du detter, så bli noe liggende da, for Guds skyld. Til Jesus blir ferdig med det. For skal han gjøre hjertekirurgi på deg, så må du være bedøvd, og så må du ligge stille. Kom, Jesu nå. Ikke vær sånn der falsk beskjed, den er bare tull. Halleluja, der har vi vært. Mer! Mer! Flytt stoler helst, hvis dere kan.